Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Aksnes, og dette livet i nord. Og med det norske flagget svajende i bakgrunnen, så vil jeg bare si gratulere med dagen, Norge, og vi ses igjen. Så snart det blir tørt opphold, så skal jeg komme ut herifra. Men fram til den tid, så gjør jeg sånn. Og denne utsikten var atskillig likere enn den utsikten som er den veien, for den er rett og slett grotesk. Vi har pluss 3,5 grader. Det er litt under vinden rundt om 4,5 sekundmeter, så sniktrekk. Regn over skyet. Sklett og snø. Og det er 17. mai. Så vi begynner å bli noe lei, tror jeg. Og som sagt, vi skal utvikle en agorafobi. Bare rett og slett holde oss inne i resten av livet. For det her, vi har hatt nesten 6 måneder med nedbør hver eneste dag. Det var en liten periode på tett på 14 dager, der det faktisk var kjempefint vær. Så var vi dum nok til å begynne å gå på tur. Og da begynte det å regne. Og så da hadde det regnet mer eller mindre hver eneste dag. Det har vært en dag hist og her, men sånn på over 6 måneder. Statistikken sier at det har vært veldig mye nedbør de siste 6 månedene, og vi begynner å bli lei. Vi har også hatt en fast 17. mai-tradisjon der vi har brukt å gå ut og grille pølse og nyte norsk natur. Men jeg foretrekker den naturen på å komme nå, absolutt. For i dag er været helt grotesk. Med de temperaturene og det regnet som vi har, så gadd vi rett og slett ikke gå ut. Det var planen, men vi ga opp. Dette blir en inn i dag. Men vi skal fortsatt se om at vi ikke får litt 17. mai-stemning inne i huset også. Så kanskje vi skal flytte tilbake til det norske flagget i stedet for... Det er ok. Det ble litt likere. Vi skal overlate ordet til Anne, og så skal vi høre om at hun har noe lurt å si om dagen i dag videre, og ikke minst maten i dag. I dag så blir det jo da som diskutert noe så vanvittig inspirerende som pølse til middag. For at 17. mai og grillpølse er bra, selvfølgelig. Bare i år så blir det på panna i stedet for på grill. Og så har vi en ørliten dessert som tenkte skulle overraske meg. Jørn vet ikke hva det er. Men den er 17. mai inspirert. Og så har vi litt cola, og så blir det vel en film. Jeg er ikke sikker på om vi har funnet ut hvordan film, men film blir det. Så der hørte dere eksperten selv si det at vi skal ha mat i dag. Pølse med brød, og vi skal ha det inne. I se de omgivelsene vi har her. Altså, det kan ikke være bedre utsikt å få enn dette. Jeg synes det krever noe spesielle pølse. Gilde sine grillpølse. Det blir ikke bedre. På en dag, vanligvis så eter vi aldri grillpølse inne, vi eter stort sett kun ute, og for det at de er best grillet, absolutt. Inne, så ja, det går bra å ha en lapskause i suppen og sånt. Uansett, la oss hoppe vekk fra studio, se om at vi får litt normale omstendigheter. Jeg kan ta og vise dere vær om ikke annet. Så, da har jeg fått snudd vinkel her, og som vi ser, det er rett og slett uvær ute. Jeg har faktisk talt det lenge siden jeg har sett at det var så vanvettig ille som dette, men på 8,9 sekundmeter så ser det faktisk sånn ut. Hvem skulle tro jeg kunne gjøre sånn? Jeg har en annen plan, for jeg er lei til dette været. Jeg vil ha sol, jeg vil ha sommer, jeg vil ha varme, så... Jo, det ble atskillig likere. Sånn skal været være. Fra nå av så ser været sånn ut. Uansett hvor jeg går henne, uansett hva jeg gjør for noe, så blir været å se sånn ut. For alt som jeg sa, vi har utviklet agorafobi, og skal kun sette inn. Så dette her er det vi har sett. All resten filming kommer til å være her. Og du vet at det er sant, for det er ikke 1. april. For det er jo også den offisielle aprilspøkdagen. Aprilsnar. Hæ, jeg kom på det. Men dette, den utsikten her, den kan jeg faktisk bli vant med å se på. Det er ingen tvil om det. Dette var fantastisk fint å se. Og den beliggenheten vi har for å få den utsikten. Vi har betalt i millionklassen for å få den, men det var vel verdt det, det ser vi jo nå. Selv om han rattet til å drive på bak kamera her og går fullstendig bananas på en katteleke som han fikk. Den er featuret på vloggen også, så hvis du har lyst til å se om den, så er det bare å hoppe tilbake en 2-3 videoer, så skal den lide. Jeg kan teknisk sett legge en link ned i beskrivelsen. Det kan jeg gjøre, det var også lurt. Søt vann i hvert fall. Men jeg ble rett og slett ikke lei i tur å se på denne utsikten.
hva man skal si. Altså, man blir rett og slett ordløs når man stirrer ut over noe sånt. Så jeg tror vi slutter å klippe her, for jeg trenger å tørke en tåre. Det er det jeg gjør. Men ifra alvor til spøk, la meg få vise dere hvordan det faktisk er. Vi har 8,9, helt oppi 10,3 sekundmeter her, men snøttvinden er på 8,5. 5 plussgrader, og ellers nedbør og svineri. Her har aula ned, så å si klokka var 12, og klokka er nå blitt 17.55, sånn cirka. Vi ser Skodja og Bugen ligger ganske så langt ned her. Jeg vil si at de ligger på 100 meter, 150 kanskje, før det begynner å bli skikkelig tjukt. Men ifra uvær eller finvær, alt etter hvordan effekt vi valgte å bruke. Hva du sier, klokka er blitt over 6 nå til mat og sånt. Nei, det er vel bare å gå og hive seg rundt, jo. Få på panna. Jeg vet ikke så mye vi trenger å hive oss rundt, som vi trenger å snurre rundt. Eller det. Men aller først må vi finne en film. Ja, for jeg steker en spenk og hopp som en sånn påske jeg har. Jeg har hørt rykter om det der. Ja, vi prater ikke mer om det, men uansett. film, ja. Skal vi se om vi finner en film? Ja, det hørtes ut som en god idé. Da skal jeg ta flask i gang iTunes og eller... Nei, det er ikke så mye filmer på Google Chromecast, men vi skal se om vi får det til uansett. Så selv om du ikke kan ta inn iTunes på en Google Chromecast, så kan denne Google Chromecasten bli din. Vi har to stykker unna å være på 50, der vi har en giveaway på denne. Så hvis du subscriber, og helst legger igjen en måte å bli kontaktet på eller noe sånt, så er du med i trekningen i tur. En Google Chromecast. Men la oss finne en film å se. Nei? Skulle ikke vi holde oss til noe mer, det vet ikke, normalt? Ja. Den? Nei, jeg synes du sa normalt. Ja, den jo. Ja. I den grunn, han er normal. Er ikke han Adam Sandler normal? Nei. Jeg har sett 50 First Dates, ikke States, men 50 First Dates. Så angiveligvis har han eggformer i skolten. Det kan stemme. Men da er det jo bare å hive seg i mattagingen og se om at ikke vi ikke får komme noe til gang før du blir forsøkt her. Jeg tror det kan være lurt. Da er maten ferdig. Ja, bare hive inn på. Ja, hiv og hiv går ikke an å ete med en måte. Jo da, men det er pølse som går liksom ikke an til å bare gaffel i seg. Nei, for vi skal ha gilde sine grillpølse som er tradisjon på 17. mai, også i år. Så det andre har skjedd sånn en sted. Jeg kom på en ting. Du kan bruke, jeg vet ikke gilde sine, om de funker like greit, eller om det er behov for det. Men hvis du har USA-pølse, helst Franks, så kan du bruke det til å jage vekk chupacabra med. Vi måtte gjøre det en gang vi satt fast opp i Guadalupe Mountains i New Mexico, kom jeg akkurat på. Så husker du det? Ja, men det fungerte godt. Han stakk meg imellom da. Han sprang i hvert fall ned fjellsiden. Hvis det var en chupacabra. Det var en chupacabra. Hvis det ikke var en dinko. Det var en chupacabra. Jeg så det i øynene. Kunne det vært en dinko? Nei, jeg så han var skjeggel. Og det er en relativt sann historie. Vi vet ikke om at det var en chupacabra, men jeg vel å tro at det var en chupacabra. Vi satt i bilen og var livredd for hele chupacabra-skikkelsen som var i skogholdet. Vi hadde fjernlysene stående på, og så kom han snikende inn. Men jeg klarte å skremme vekk med pølse, så alt gikk bra. Men skal du prøve det, så prøv det med Franks. De fungerer i hvert fall for oss, så lykke til. Nå skal vi se videre på TV her. Nå skal vi starte å se på TV, så skal vi gjette. Jeg ser du har laget muffins. I hvert fall pynta muffins. Og det skulle være et tappert forsøk på rødt, hvitt og blått. Ja, jeg prøvde. Det skulle være fint drisla over dine, men sjokoladen begynte å bli litt tjukk, så det ble bare en blob. Jeg synes det ser veldig bra ut. Da var vi ferdige med ikke en, men to filmer og en fantastisk god dessert. Ja, det ble ikke så ille, ja. Det var faktisk Jørns idé å ta muffins og døpe det i sjokolade. Mm-hmm, det er full av gode ideer. Men jeg vet ikke du skulle gjøre det i dag. Når jeg hørte ideen, og vi hadde kjøpt jordbær og blåbær, så fikk jeg ideen å bli kvit sjokolade. Så var det rett kvit og blått. Jeg var egentlig ikke klar til at jeg kan få tak i kvit sjokolade en gang, annet enn jeg som er på innsiden av kindersjokolade. Som, by the way, er min favorittsjokolade. Det er også en av mine favorittsjokolade. Det var noe en gang vi skulle være samkjørt på et eller annet her omkring. Kindermaxi.
Nei, ikke... Første tingen han Jørn ga meg var faktisk et kinderegg. Ja, det kan vi se. Nei, hva da? Ja. På Fauske? Ja. Det kan jeg ikke huske. Jeg fikk et kinderegg. Ja, kanskje, ja, best. Ja, det kan jo se. Men ikke bare var det dessert, men det ble to filmer. Den første filmen var den som vi så at vi har lignet. Waterboy. Yep. Og så enda en til med Adam Sandler. Ja. Hvorfor ikke bare gå all in? Mr. Deeds. Yep. Jeg tror vi har enda flere med han. Happy Gilmore. Og... 50 First Dates. Ja, kanskje de skal se i morgen da. Ja, da har vi noe å glede oss til. Men du kan være bra sikker på at når vi ser at nå har vi lignet opp to videoer til i morgen og skal sette oss ned og kose oss, da kommer vi til å være knallgrå himmel og sol. Og... Neida, ikke før vi lignet oss opp med Star Wars-sagaen. Vi er i hvert fall kommet oss sånn høvelig til vei senge. Ja, så jeg vil bare si at jeg håper at alle hadde en fantastisk 17. mai. Ja, vi hadde i hvert fall det. Ja, relativt greit 17. mai. Når vi fant ut av hva vi skulle gjøre etter at vi ikke kom oss ut. Uansett. Med det så sier jeg godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen. Ikke kall det for deg. Hæ? Anne er kommet tilbake. Jeg finner ikke krangel. Nei, det jeg testet er ikke det. Glem det. Hold fred. Jeg driver på. Nå har jeg glemt at jeg skulle teste. Så, ok, så hvis jeg holder den der, noen har lubricatet det, så holder jeg den der, og da ser det sånn ut, men du ser det ikke. Hvis jeg holder der, så skal det teknisk sett ikke vises i det hele tatt. Jeg ser på skjermen nå, for at dette er kun til privat intern bruk, men der skal det vises, der skal det ikke vises. Fikk jeg katt på besøk her også. Jeg kan jo være med på tur, skal vi se. Vi legger egget dette der. Oi, hjelp! Bess, med du er stor og tung. Så rett at du er på grinskrin. Er det jo mor? Jo, Samira er veldig flink. Så der er kamera. Ser du? Åh, så du ser ikke for en fin puse mitt her. Ja, det er feng. Du vet at du er litt sømmel. Ja. Kan du, hjelp meg. Kan du være i sjefstolen? Sånn. Kan du ha der, Anna? Legger deg tilbake.